Yes, yes, yes. Hallo, YouTube. Hallo, YouTube. Dette er Iguil med mer Iguil spiller Slaskraft. Velkommen, velkommen. Og nå i denne episoden her, så skal vi begynne på... Som dere da ser, så står det til Juleby. Og da er det jo snart, nå nærmer det seg jul. Og det betyr jo da selvfølgelig at nå blir det snart julekalender og sånn. Det vil si at når dere ser denne videoen her, så vet jo dere allerede at det er julekalender, forhåpentligvis. Hvis ikke alt har liksom gått på trynet, og ingen luker ble fullført, og alt bare gikk i vasken. Så skal dere vel forhåpentligvis se en liten julekalender. Julekalender nå. Så vi skal ha litt behind the scenes da fremover på fiksingen av denne julekalenderen. Og det er jo da i år så skal mesteparten holde seg til en juleby. Som jeg da ikke har vært på. Jeg har vært travel en stund nå, så jeg har ikke fått sett på julebyen før vi nå straks skal sjekke ut den. Der er det jo andre på mappet som har vært flinke og bygd mye, formodentlig. Det ser sånn ut, virker det i hvert fall. Men da er vel på tide at vi sjekker ut julebyen. Så det her skal være riktig. Det er vel det der kombinert med fortet til Antonia eller noe sånt nå. Her regner det jo da. Litt bråkete lyd. Egentlig... Vi bare gjør sånn. Med oss i dag har vi ingen lenger, egentlig. Eller TP-stakk nå. Men yes! Velkommen til julebyen. Og... nå må jeg nesten bare se litt rundt, eller... prøve å se hvordan ting ser ut her. Mitt sånn primærbidrag til julekalenderen skal jo da selvfølgelig også i år være et skrapelodd. Og... da er vel tanken kanskje at siden vi skal prøve å liksom ha en stor juleby, at skrapeloddet blir her i år. Så det blir ikke basen, men vi skal i løpet av denne adventserien her, juleserien eller hva den blir, fikse opp og pynte selve basen i Guils hus, skruve og dyre opp drett også. Så ikke fortvil, det blir litt fint der også, men her ser vi da noen av lukene, 20. og 13. desember, jeg vet ikke helt liksom systemet her, men det er vel her lukene vil være. Skal vi se, jeg må bare prøve å finne ut litt hvor vi er, men her er lukene, ja. Det var ikke en dør her, der synes jeg det var noe. Hva står det for noe her? Ja, 14. desember. Jeg hadde tenkt å sette ut en fakkel, men så kom det på at det var is og snø. Så det er jo ikke så veldig lurt å gjøre når man driver med is og snø. Her er det faktisk akkurat ved grensa også, ser det ut som. Så det er jo is over, så jeg er faktisk under en slags ting her. Men, pardon my language, holy shit. Det er gjort mye her, bygd mye is oppover, et slags isslott. Veldig nice, og snow golems, right? Kanskje vi skal sette ut et par av de på basen også. Nå stakk jo alle da, så jeg vet ikke helt på en måte hva det er, hvor... her er lukene, her er isslottet. Jeg lurer på om det ikke skal liksom begynne å bygge juleby nede her, ja. Så her ser vi litt småting som er oppe. Det er jo fortsatt en stund til julekalender og sånn. Eller til advent, mener jeg. Det er jo ikke det når dere ser denne videoen her, men det er jo det når jeg rekorder den. Time travel, hihi. Skal vi se om vi får litt skilter og sånn. Ikke drep eller slipp løs. Jeg føler at det liksom er sånn veldig vesentlig bit av informasjon som mangler her. Sånn, hvis det liksom er ikke drep eller slipp løs noen kyllinger i masse omkrets, for da sprenger alt liksom, eller et eller annet sånt der, så er det litt sånn dumt hvis jeg vet du heller dreper en kylling. Men det er sikkert ikke det. Ikke drep eller slipp løs et eller annet.
Ah, det er sikkert noen sånne zombier eller noe under der. Det hørtes ut som, faktisk. Men jeg tror det her skal bli julebyen. Da har vi et hus borti der. Skal vi sjekke ut hva det er? Ok, det er litt i starten av episoden nå, så blir det egentlig bare å sjekke ut litt ting. Hva de forskjellige er. Det juleslottet ser ganske nice ut på avstand, altså. Det må jeg tørre å påstå, rett og slett. Det ser ut som det liksom det går høyt opp og må se om vi kanskje kan komme oss opp der, men litt sånn der sjekke rundt hva som ser og hvordan ting ser ut først her nå. Her er det et stort hus. Er ikke helt sikkert i placement for glass og sånn. Så det kommer vel noe etter hvert, men vi får se hva som skjer. Så, for min del, og nå blir det sikkert litt sånn her at jeg rekorder hvis jeg skal hjelpe til med å bygge andre luker og sånn også, men skrapeloddet, hvis det liksom, hvis vi skal ha det her, så vil jeg vel da anta at det på en måte blir nedpå her et sted. Skal vi se. Sone 3. Så det er litt sånn soner og sånn. Men ja, julekalender skrapeloddet blir vel et eller annet sted rundt her. Man, så det. Da skal vi, jeg får ikke egentlig begynt på det nå, men jeg tenkte ikke å begynne på det akkurat nå. Men velkommen til julebyen. Velkommen til hovedlokasjonen for Einar sin. Det er nesten fristende å si Slashcraft sin julekalender, men det er Einar som åpner det. Men det er et heftig teamprosjekt. Mange som har gjort veldig mye her allerede. Pynta opp et ganske nice islott. Ganske nice, faktisk. Veldig nice, faktisk. Awesome. Ganske awesome. Ganske veldig awesome. Islott, og etter hvert bygge ut litt juleting, juleby og sånn. Når dere ser denne her, så vet dere jo sikkert at det kanskje har dukket opp litt mer enn det er akkurat nå. Men, ja, jeg føler at jeg kanskje driver å gjenta meg litt nå, men skal vi prøve å sjekke om vi klarer å komme oss, om det er noe sånn vei opp her, i tårnet. Det så det faktisk ut som det her. Er det sånn parkour omtrent det der? Kanskje det er en luke, for så vidt også. Jeg kan jo sikkert bare bruke Ender Pearl, da, men ok, det er litt risky parkour. Seriøst, liksom. Sånn hvis du feiler oppå der, da. Det her er jo ikke det hype, liksom. Du detter jo og slår deg. Men det er vel kanskje en luke eller noe sånt, så jeg skal det er Einar sitt problem, rett og slett. Så men parkour, ja, oppover i tårnet, så da er jo belønningen sikkert at man får ganske fin utsikt oppå her. Ok, så jeg stakk. Det ble litt sånn folk avslutta litt for kvelden, så vi får fortsette. Jeg stakk tilbake til basen akkurat nå, for vi skal jo pynte litt her også. Legge litt snø, og det blir jo ikke julekalender her, eller altså det blir ikke skrapelodd her nødvendigvis, men vi skal jo få pynte litt for det. Nå har jeg blitt en del nye kyllinger, så det kakler noe så sinnssykt der. Nesten litt for meget av og til. Det er sånn der, det er litt rart, fordi hele sesong 2 da, så klarte jeg meg jo med å liksom ikke ha skal vi se med å ikke bry meg om lyden fra kyllingen og sånn. Da tenkte jeg ikke over det, liksom. Da var det bare kakling, og det plaga meg ikke. Men så var det en eller annen fyr på en eller annen episode som liksom sa 'åssen klarer du å høre på det bråket der?' Fikk vondt i hodet. Jeg husker ikke helt hvem det var som posta det, men i hvert fall når jeg liksom begynte å tenke over det, da, at det er ganske irriterende, så klarer jeg liksom ikke å se bort ifra det lenger. Så nå er det sånn skikkelig irriterende. Ta med et par Ender Pearls, jeg vet ikke hva jeg skal med det. Men jeg så etter spade, for vi skal flate ut litt grann her. Vi skal gjøre litt sånn småting nå, bare til å starte her. Skal vi se, de er litt tynne begge to egentlig, men det er jo litt igjen på de.
Nå begynner drill og bor og sånn å begynne å bli ganske dyre å reparere. Så vi får se litt på hvordan det er. Jeg har reparert drill en gang med sånn 30 levels eller et eller annet. Men da blir det jo enda dyrere neste gang. Så det kan hende at vi etter hvert må fikse nye hakker og sånn. Men den har jo Fortune 3, så det er jo ganske nice for det. Jeg tenkte kanskje å flate ut litt her. Så da skal vi se, da skal jeg hente hakke, hvis jeg ikke hadde med det. Det hadde jeg ikke, nei. Jeg fikk med ganske mye dørt også. Imponerende hvor mye man får med på bare sånn litt grann. Det ser ut som veldig liten haug liksom, men så er det sånn masse stacks. Men det er jo ting sortert mer og sånn inne på lager også, så det er på en måte verktøy og sånn her, sortert etter type og alt det der. Så da har vi et par diamond pickaxes, og hvor ble det borre egentlig? Noen godte stykker da. Her er det på bare å la den. Jeg hadde jo en ironhakke, en chanta som het borr, og så drill liksom, men ja, den er borte da. Okidoki, da får vi bruke denne diamond pickaxen her, fordi drill som har Fortune 3 og Efficient 4 og sånn for så vidt da, den prøver å spare til bare miningen, så hakke rundt med en annen hakke, og når man finner diamonds eller noe spennende, så bruker man drill til å liksom mines, for da gjør man det veldig effektivt og får mye ut av det. Men hvis man bare hakker løs litt steiner for å kunne legge gress oppå her, for så vidt de her også, det er vel sånne der hule under her. Den kan vi bare la være. Den er ikke noe... Jeg trenger ikke den plassen under til noe, men jeg lurer på egentlig hvem sitt det var, for jeg tror aldri det liksom har vært i bruk. Åh, god, for en irriterende lyd. Så man slipper det bort på her, da. Så, skulle man hatt skrapladd her, så hadde det vært lurest å liksom legge det bort på her. Man hører jo flammen ifra tingen her, men det er litt grann mer behagelig faktisk enn de her kyllingene. Må jeg virkelig innrømme, altså. Sånn, for da skal vi legge dirt her. Den da blir til gress, som vi da skal dekke under med snø. Så kanskje sette noen trær og pynte litt og sånn her. Det er jo ikke egentlig for noe spesielt, det er jo bare for å pynte basen til jul. Da har vi jo... da kan jeg vise det, ikke sant? Så kan gresset gro i mellomtida. Nede på lagret så har vi da to kister, som er på en måte... julekalenderen og julepynten fra i fjor. Det er vel for så vidt... Skal vi se... Det er disse to her. Så dette her, det er da... julekalenderen, liksom ramma og kistene og skilter og fakler. Så det her er bokstavlig talt alt som skal til for å lage... Nå sier jeg julekalender en del, men det er jo selvfølgelig skrapeloddet da. Skrapeloddet med 16 skrap i, med forskjellige ting. Så med disse tingene her, så skal man kunne lage en perfekt kopi av det på julebyen for eksempel da. Og dette er julelys til å ha rundt på huset, men vi kommer til å trenge litt mer etter hvert. Og så har vi selvfølgelig da snø her da, til å legge ut. Men vi skal ikke ta alt nå. Dette er bare litt sånn her warm-up egentlig. Vi må fikse en del på andre luker i julekalenderen også, ikke bare skrapeloddet. Men det har jo sånn at det må jo da tenkes ut innhold i 16 skrap, og det kan jo være flotte skatter eller oppgaver da. Ha en litt sånn variasjon på det. De som har sett julekalenderen i fjor husker jo sikkert hvordan skrapeloddet var da, så det blir jo ikke så veldig ulikt det i år heller. Bortsett fra kanskje at i år så får man ikke nødvendigvis lov til å skrape alle loddene. Det var litt sånn, for da blir det litt mer spenning, får man med seg noe verdifullt eller gjør man ikke.